Og nå skjedde akkurat det som ikke burde skje. Klokka er 6, jeg har forsovet meg 2 timer. Det er 2 timer til vi kjører, og jeg har ikke redigert, så jeg er fucked. Klokka er 7.37, og jeg skal ha fanzineverksted på UKM, Tysværtunnet. In order to create, you must destroy. Nå blir du litt lei deg, fordi nå gjør jeg sånn. Du er brutal. Da var det til UKM og takeaway kaffe. Nå er jeg spent. Hvordan koste blir i dag, eller? Nei, på foten din. Så vi skal ta opp i skolen nå. Hva er det verste av alt det? Jeg har litt lyst til å gå tilbake og slåss mer. Lyst til å slåss mer? Faen i helvete, hora, s***an. 8:30. Og vi er på vei ut til UKM, så er det konfirmasjon etterpå, hvis det er noe gjennom konfirmasjon. Da har vi kommet frem til Tysværtunet. Takk for tur. Masse, masse lykke til. Masse, masse lykke til, masse glad i deg. Ja, så snakkes vi. Ja, men. Snakkes. Hallo. Hei, ja. Du? Jeg har bare deg. Ja, du har det. Ok, du kom inn da. Nei. Jeg kom da. Takk, kanskje. Aksel. Nesten litt rart, ikke en dårlig tid. Det er tid på hel. Det er en litt dårlig tid. Hva blir det av livet? BRAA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 
Har jeg lov til å gå inn, jeg? Ja, du synes du har fanzine? Stemmer. Ja. Det er åpnet, Hei, Martin. Hallo. Begynner ikke før tid, da. Hæ? Begynner ikke før tid. Da vil jeg få meg sånn. Åja, kan du vlogge deg litt? Se her, skal du få bolta deg og kose deg, vet du. Kjekk ungdom fra hele fylket. Det er sånn cirka nå jeg innser hvordan det må se ut for andre. All slags og en dialekt da. Jeg tenkte jeg måtte bare... Måtte jeg ta kjøle? Hva er dette for noe? Ikke mer enn karen her da? Det er helt sykt. Ja, det. Vi snakkes. Ja, det. Har dere sagt godt? Ja, selvfølgelig. Yes. Selvfølgelig. En slående likhet. Hei, Martin. Hei. Litt synd. God syndkost. Sukkerlake med kaffesmak og boller. Det var ganske likt. Ja. Jeg ser at du er litt bedre form her. Jeg må springe, for jeg har lydprøve. Kost deg. Hva er det, du? Backstage. Mhm. Det er fanzine-workshop som går igjen 10 minutter. Får ikke gjort litt redigering nå, så det er ganske bra. Skjønner du, trekteste av gårde. Perfekt. Hva er dette? Kaffe og tann. Ja. Fordi at vi har vært så irriterte, vi må krangle så mye på kaffe. Svart. Han som lager alltid kule ting også med på hele huset. Så det er egentlig bare til å ta en sånn av. Så det er bare til å sette den på. It's the cops and the man. Ja, dette er jo supergøy, ja. Da er vi på Fanzine Workshop på UKM. Her er gjengen. Yeah! Vi prøver igjen. Her er gjengen. Her er da UKM-gjengen på Tysværtunet. Nå har vi jo lagt collage. Det var din, sant? Så nå blir du litt lei deg, fordi nå gjør jeg sånn. Sånn kan du bare sende deg videre ned til hud. Så nå skal vi bare gå gjennom alle det her og rive deg. Og grunnen til at vi skal gjøre det, vi skal ta alle de her forskjellige her nå. Vi skal lage en felles forside på bladet vårt, så blir det vårt egen side da. Og så er det veldig gøy å gjøre det klart. Nå sitter vi her og tegner og koser oss. Vi vet nå igjen.
Jeg liker rabblingen min. Ja, tusen takk. Men etterpå kan du bare rydde opp det greiene her som du har lagt. Nei. Så det er veldig uansvarlig av deg når du kommer her og drikker så mye kaffe. Så rydder du ikke opp. Så dette er et kunstnerisk uttrykk for deg. Ja. At du fikk ut aggresjonen din. Jeg liker kaffe, derav jeg spytter. Men du er ganske stilig da, den skal du ha. Mm, hva du har tenkt. Veldig stilig. Hevet du. Dådyre. Den er veldig estetisk. Har du kjekt det på workshop? Ja, det er veldig gøy. Alle har det jo gøy, men det er meg. Finns jo ikke... Vlog. Se denne fine tegningen. Hei! Hei! Han ble jo faen meg bra! Oi. Jeg er faktisk sykt fornøyd. Jeg traff jo faktisk i øynene. Shit da! Det skulle liksom egentlig bli mye verre. Jeg ble dritfornøyd. Men det trenger ikke være fornuftig. Så lenge du ler, så har jeg gjort jobben. Og 5. Her går snakking. Oh yeah! Så da har vi lagt UKM fanzino. Hva synes du om marken? Ja, veldig kult. Skal det selges eller? Den skal da stilles ut her på biblioteket. Så hvem som helst kan komme og se på den. Og så kommer den til å bli inkludert når jeg reiser rundt på messer og sånt sånt. Du har da faktisk nå en. Tusen takk! Første signering, ja. Oi, hva? Kult! Små! Er du fornøyd, Donny? Jeg synes dette er fett, jeg. Hvis du bare snur deg litt sånn. Det er så fett. Det har vi igjen, faktisk. Schwitters. Kurt Schwitters. Alla Menzoni. Og gjengen på UKM. Trykt i 3DX. Jeg liker kakka igjen til deg. Tusen takk. Selv takk. Helga, Helga. Tusen takk for hjelp. Hva sier jeg til Jenny? Hei, Martin! Ha det. Ha det. Jeg elsker deg. Jenny, jeg er sånn. What? Fikk det noen spiller i dag, forresten? Hei.